I appen Bilder kan du gjøre enkel bilderedigering. Du skriver bare bilder inn i søkeruta, og så finner du denne appen som heter Bilder. Så kommer du inn og får bildene dine i kronologisk rekkefølge. Jeg åpner et bilde av meg selv. Her skal jeg vise litt av hva vi har mulighet til. Jeg går inn på Rediger og Opprett, og så velger jeg valget som er Rediger. Trykker på den. Her inne har vi flere muligheter. Vi kan på første skillekort så kan vi beskjære, det vil si at vi tar et mindre utsnitt av bildet enn det originale. Vi kan gå inn på og også rotere hvis vi måtte ønske det, på denne måten ved å rotere det rundt, eller vi kan speilvende bildet med de valgene du finner borte til høyre. Vi har også mulighet til å gå på justering. Her kan vi fjerne røde øyne, og vi kan prøve forskjellige lysstyrker hvis vi ønsker det. Vi har også muligheten til å bruke filtre. Og med filtre så legger man andre effekter oppe på bildet. Og her ser dere at man har mange forskjellige muligheter å klikke på og få fram forskjellig funksjonalitet. For eksempel så kanskje jeg ønsker å gi et uttrykk at dette er et gammelt bilde, og velger å gjøre det svart-hvitt. Når man er ferdig, så trykker man på lag en kopi, og så blir det lagd et kopi av dette bildet, som du finner tilbake inn i bildeoversikten din i appen Bilder i Windows 10.